da, det ser lysere ut på film, ser jeg nå, enn det det faktisk er, for nå begynner det å skumre skikkelig. Kvart til 20 minutter nå, så er det kølmøtt her nede. Jeg tok meg en fakkel i dag, jeg har ikke prøvd før. Koselig! Koselig, koselig. Test ut hvordan det funker. Regner med at det skal gi meg litt mer lys enn bare det bålet, for det største parten av bålet ligger jo liksom i le bak steina, så det var gøy. Det var gøy, vet du. Nei da, det er, dette er sånn som jeg ikke legger ut på noen sosiale medier, annet enn YouTube-kanalen min, så... Da er det bare på sin plass å si at i dag er det den 10. mars, og klokken er... Vi er klokka nå. Nei, jeg får ikke sett det. Han er sånn rett over 6, kvart over 6, tenker jeg. Og det er helt nydelig nede ved fjorden, og det er helt vindstille. Og som alltid på fredager, kun Ole Wahl som er til stede her nede. Det er helt utrolig, på sånne fine kvelder. En av de mange som vet jeg er her. Nei, 3-4 uker siden. Det er 3, det er kanskje 4, det er 3. Da hadde Trine Borgen sett på Facebook at jeg var her nede, da var det kølmørkt. Da kom det jagge meg et lommelyktlys bortover stranda her, og der kom Morten Borgen, du, med vedkubber i favnen, og hadde med seg noen øl, og Underberger hadde den, og vi satt der til klokka var 9 om kvelden, vi koset, vet du, det var koselig det. Takk for det, Morten, selv om du sikkert aldri ser dette her. Nei, det var kos. Neida. Jeg skal nå sitte her en... times tid til jeg, altså. Men kos meg. Så skal jeg ut og gå med Max etterpå. Ha det godt.